deg ut, Ravi. Det en greie som aldri går av moten. Hva da? En gutt og hans gitar. Slår alltid av moten. Ja, nei, det vil alltid være populært. Har du forresten brukt det triks noen gang på en dame? Ja, jeg har det. Har du latt deg imponere av en gutt og hans gitar? Ja, jeg har det. Hei! Hei, hei! Hva heter du? Jeg heter Per Jordbakke. Hvorfor har du meldt deg ved X-Faktor? Jeg føler meg litt klar nå. Jeg har underholdt mye opp gjennom årene da. Hva du har underholdt någonstans? Ja, musikalt stand-up show og litt sånn sang og... Synes du at du får draget? Ja, nei. Ja. Nei, veldig koselig. Ja. Ja, du jo charmerende da. Tusen takk. Hva vil du synge for oss? Jeg vil gjerne synge en sang jeg har lavt selv. Ja, som, med melodi og tekst som heter Våt. Oi. Og den har jeg veldig lyst til å synge til en I panelet her. Fantastisk person. Var en dag jeg var på X-Faktor. Ja, da traff jeg Elisabeth. Jeg traff hun I heisen, herregud. Og du var sveisen. Men jeg har nok aldri, Elisabeth, jeg har nok aldri, aldri sett deg så pen, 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 så pen som I kveld. Hei, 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 nå må du føle deg vel. Ikke fiffa noe sprell, må du føle deg vel. Ja, I kveld må du føle deg vel. Det var I sommer, vi var jo ut på huk på bygd og skulle bade masse folk på stranda. Elisabeth, du vasser ut I vannet med vann opp til hit. Du roper opp til meg, Per, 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 jeg så våt, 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 våt. Jeg roper tilbake, det naturlig å bli våt når du bader. Elisabeth sier, så våt da. Så våta, jeg sier det naturlig å bli våt, eller var du bare kåt? Det var litt kåt, jeg tror du var litt kåt. Det var jo så våt, du var veldig våt. Ja, Elisabeth, du var så våt. Tusen takk. Det lenge siden jeg har ledd så mye som jeg gjorde akkurat nå. Så takk for det, så det var deilig. Oi, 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 oi. Så, Per heter du, va? Ja. Dette blir for mye. Og videre X-Faktor, det tror jeg ikke. Ikke? Da betyr det at ikke du går videre I X-Faktor. Men takk for sangen, da. Tusen takk. Det var veldig gøy å være her. Ja.